Hvem er det? Gidi Will. Han har flyttet hit. Han er bare en av Norges beste hiphop-dansere, liksom. Han er jævlig digg, ass. Hvor mange av dere er det som har danset fra før? Krølla 50 lapp, jo. Yeah, dette er kampen om tron, ikke kampen om kron. Jeg lurer på om du ikke lærer meg å danse. Vet du hvor mye man jobber for å bli skikkelig god nå? Nei. 10.000 timer. Jeg trenger den å øve med. Vil du? Vi skal vinne The Immersive Challenge. Følg med! Kødder du med damaen min, eller? Damaen din? Kjærester? Ja, eller hva dere kaller det nå for tiden, da. Herregud, æsj! Men faen! Faen, hvor mye veier du egentlig? Hva er det som har skjedd? Kan du gå vekk? For å bli en god danser, så må du skikkelig jobbe. Vil du bli best, eller vil du fortsette å være en amatør? Hun har jo trent som bare det hele sin start, jo. Sin start når hun kom her og danset som en fuckings bolledeig. Edvin? Jeg kan jo ikke danse. Ina? Ina? Men vi er ikke ferdige med å prøve. Tror du særlig det? Når er den opptaksprøven egentlig? I morgen. Nei, jeg tror ikke jeg er. I morgen allerede.